Hei sammen alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla og familien hennes dag. Igjen så vi, som jeg lovte i forrige episode, tilbake hos Luna og Ruben. Det jo litt spenning det som skjer her nå i forhold til graviditeten til Luna. Og jeg tenkte egentlig litt på meg selv, fordi jeg bare nevnte det som skjedde i forrige episode høyt på meg selv. Og det egentlig ganske sykt når du tenker over det. To tenåringer som dro på et utested, hukka opp i skapet, og hun ble gravid. Det spillet her så sjukt. Helt drøyt. Men det jeg tenkte at vi skulle gjøre i dag, for vi trenger penger. Kanskje vi bare skal prøve å få inn litt sånn kjappe kroner her. Vi har da malet litt. Jeg tror ikke at jeg har noe... Her, det har jeg ikke sånn, til å male. Stafli ordet jeg lette til. Nei, jeg har ikke noen stafli her. Så vi kan ta et stafli. Jeg har ikke penger til stafli. Shit. Hva gjør vi nå? Hvordan skal vi få en penger her? Det jeg tror vi er nødt til å gjøre Fordi nå later vi som at faren til Luna, Jacques, sint for at hun så uansvarlig og har gjort det her mot seg selv. Og at hun har satt seg selv i denne knipa her. At han vil ikke hjelpe til med noen penger. Den kan ikke høste sin fylle. Kan ikke høste sin. Fankeren! Hvordan skal vi tjene penger? Nei, jeg hørte at du hadde blitt den med... Ok. Vi sammen med Luna. Vi skal baby med Luna. Fordi du har igjen... Det var bare første trimester. Og hun kommer i andre trimester om 16 timer. Kanskje vi bare skal ta oss en jobb i mellomtiden her. Som gjør at hun da jobber på onsdager. Så må vi tjene mye, 24 millioner. Nå tenker jeg bare hvor mye tjener vi faktisk her. 26 på astronaut. Ok, da tar vi det teknoguru. Vi bare må få kjappe penger her. Da begynner vi på jobb om 20 timer. Og så skal vi da spille dataspill. Vi har ikke noen PC, så det går ikke. Da får vi litt kroner av det, så kan vi da få kjøpt oss et stafeli for forhåpentligvis, for jeg tror det koster rundt 500 millioner rundt der. Og så får vi da malt litt. Og så bare må vi bare rulle ballen på den måten her, for egentlig så tjener du best med... det er et hår som driver og svarper. Men du tjener egentlig best ved å ha skrevbøker, men det mer på lang sikt. For å få kjappe penger inn kjapt, så er det da best da egentlig med maling. For det som med bøker, du kan tjene veldig gode penger på det, men du må skrive veldig mange bøker for å få de gode pengene. Og da får du en sånn daglig royalty. Og det har ikke vi muligheten til nå, vi kjempefattige, så vi må bare få penger kjapt her. Klimrybben, det litt vanskelig når de i to forskjellige faser i livet. Ta en dusj. Og han må egentlig ta en dusj han også. Da kan vi begynne å gå på do. Og så kan du ta deg en rask dusj etterpå. Du trenger å sove litt til. Ta en lur. Og så tror jeg kanskje at jeg klipper til de har litt høyere nivå på søvnen sin. Altså, folkens, jeg tenker en ting. Vi må ha penger. Og jeg ser litt på meg at, som jeg har sagt flere ganger nå, at Jacques, faren til Luna, altså, det her veldig uansvarlig for deg, Luna. Nå må du få deg en jobb, og du må tjene opphold for å forsørge babyen din. Så det jeg tror jeg faktisk gjør, er at jeg elder opp... Fabian. Ikke Fabian, men Ruben, for all del. Fabian er jo eksen til Luna, men
Jeg tror jeg gjør det, og så... Men vi kan late som at de er tenåringer, sånn at de da blir tenåringsforeldre, men at begge to må slutte på skolen og få seg en jobb. Så det er da planen min nå. Så selv om de nå er unge voksne, begge to, nei, kan du slutte å mase, Max? Så er de tenåringer. Da er vi enige om det, ikke sant? Og det stemmer egentlig litt i forhold til, fordi Fabian er jo ung voksen, og Ruben er jo tvillingbroren til Fabian. Så det makes no sense egentlig at Fabian er ung voksen og Ruben er tenåring. Så, men altså det som er greia er at Fabian har hatt så mye motgang i livet sitt, at han er litt eldre sånn sett, at han er litt mer sånn, greit. Bare, I don't care. Kan vi være, hvordan ser vi for oss han her? Er det litt sånn rebelsk anslag? Kanskje han skal være kleptoman, så tjener han ekstra penger på grunn av det. Det gjør vi! Disse sønnene liker å låne ting av andre, men blir anspent og urolig når de ikke har stålet en konstum. Så jeg tror kanskje at vi gjør det, for det er egentlig noe jeg har lyst til å gjøre. Og da kan jeg på en måte gjøre det samtidig. Altså ha en sånn rags to riches, klepto-style. Nei, dude, men jeg vet hva, mens vi er inne her, jeg må ha noen flere antrekk. Fordi nå begynner det å bli litt gæren av at vi bare har ett antrekk. Så det tror jeg kanskje at vi gjør samtidig her. Den var egentlig litt kul. Kan vi ta den med en litt annen farge? Nei. Nei, det var ikke helt Fabian, altså. Den. Yes. Herregud, så mye som dere dyrekostymer der. Det er jo den. Og så er det den. Og så er det den. Og så er det den. Er det mulig? Nei. Åh, jeg hadde helt glemt at han har tattiser. Tror kanskje vi heller går inn her, og så... Nei. Nei. Den kan man ha med en litt sånn kul bukse til. Tar vi da en Ola-bukse. Den for eksempel, det her var litt kult. Det får vi med et antrekk til. Kan vi da ta den buksa der, for den synes jeg er litt kul. Eller kanskje ikke, for det er klistelig ikke den som Luna har. Så det er kanskje litt dumt. Skal vi ta den med en mørk farge, og så finner vi en annen topp her. Nei. Nei. Åh, det er sånn skikkelig svær ut. Den der var egentlig kul da, for da får den fram tatueringen og sånn. Jeg tror jeg kanskje vi skal bytte sko. Kan vi ta de her, for eksempel? Nei. God no. Kan vi ta de sånn, og så tror jeg jeg skal gi et par nye antrekk til Luna. Vi tar den. Den var litt Luna, for hun var litt mer sånn... Sånn urban, på en måte. Og så finner vi en bukseanslag til det her. Det er veldig kult, med de nettingstrømpene i tillegg. This was cool! Buksa her synes jeg er kjempetøpp, så den må vi ha. Bare finne en egnet topp til.
Det der var egentlig tøft. Så det tror jeg vi skulle ha. Jeg ser ikke helt for meg hun som var crazy kattedamma. Dette var litt kult. Litt mer sånn rolig og dempa. Og med den buksa nå, det var egentlig litt kult det også. Så vi finner et antrekk til til det her. Åh, den her har jeg lyst til å ha med en underdel til. Med den til. Yes! Kanskje ikke den strømpebuksa til? Nei, altså jeg tror vi dropper strømpebuksa. Sånn her! Og så er vel hun om voksen, det er hun. Supert! Slik, og så tror jeg at vi reiser en tur med de her. Hvor er det vi skal reise da? Så vi må prøve på stjålet til første her. Skal se hvem som bor her. Sørensen. Bruner. Vi har tre stykker her og en der. Da drar vi dit. Og så må vi ha med oss Ruben. For det er jo han som er hovedpersonen i det besøket her. Vi skal prøve oss på stjålet noe her. Jeg har aldri spilt med det trekket her, så jeg er litt spent på om det går. Eller hvordan jeg gjør det. Fordi jeg vet at i starten så kan du bare ta sånne små ting, men etter hvert som du da blir flinkere i en av dere ferdighetene, jeg tror det er rampefølighet, så kan du da stjele større ting. Så hvis du da går over på deg, og så bank på døra, bleier og tenker sikkert på babyen sin, tenker jeg. Åh, nei, vi har hatt regninger nå. Det har vi ikke råd til. Åh, nå er vi i gamle huset deres. Kult! Nei, dro vi hit, ja. Alle er jo hjemme. Så, ok. Men hvis Luna oppholder de her, bare tar jeg pauser her. Skal vi se. Vennlig introduksjon. Og vennlig introduksjon. Og vennlig introduksjon. Så tar vi og går hit, kan prøve å stjele. Ok, den får vi ikke tatt. Gå inn hit. Den får vi ikke tatt. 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 Prøv å stjele. Fikk ferdigheter med rampestreker. Yes, vi klarte det. Men den nye ferdigheten Ruben har fått for rampestreker, kan han gi andre simmer elektrisk støt i hånden og gjøre andre rampestreker. Etter hvert som ferdighetene blir bedre, blir nye handlinger tilgjengelig. Ruben greide å stjele noe uten å tiltrekke seg oppmerksomhet. Det som ble stjålet ble plassert i utstyrslisten til husstanden hans. Kan vi stjele noe mer her? Kan vi ikke ta? Kan vi ikke ta? Den kan vi ikke ta? Jeg må bare få opp veggene her, sånn at vi får sett litt. Kan jeg ta den? Stjal nylig nå. Ok, da kan vi ikke stjele mer nå. Greit, men vi fikk i hvert fall tatt én ting. Må jeg liksom vente to timer mellom hver gang? Ok. Spennende stjeling. Det er ingenting som er mer spennende enn å stjele fra andre. Det vet jeg faktisk ikke hvordan det er, for det har jeg faktisk aldri gjort. Eller, jeg har stjålet én penn en gang, og da hadde jeg så dårlig samvittighet at jeg sa fra til sjefen, fordi jeg var livredd for å sparke den, men da fikk jeg bare beskjed om at jeg måtte bruke den på eksamen, sånn at jeg kunne reklamere på jobben. Så, sånn gikk det. Jeg var som sagt veldig stresset for å miste jobben da. Fun fact om meg. Fikk komedieferdigheter. De nye ferdighetene til Ruben i komedie gjør at han kan fortelle vitser med en mikrofon og skrive vitser på datamaskinen. Greit. Men hvis vi blir kjent på det her, kanskje vi kan dra tilbake senere og stjele mer? Smart! Det er begeistering i spenningen for å stjele. Jeg var nettopp inne på rommet ditt, og så stjal jeg klokka di. Det var spenning, det. Yeah.
Ok, vet du hva? Jeg tror vi har fått til å dra hjemme, for det... Vi må liksom fortelle Luna om at vi klarte å stjele! De har stålet noen første ting. Dra hjem. Det kommer til å bli hatet av alle i hele byen her. Hvis du skal prøve på en Rocks Witches kleptostyle. Men hva gjør man ikke for å prøve å ha det litt morsomt? Jeg tror at dette kan faktisk bli veldig artig. Og jeg har veldig troa på det. Så jeg er veldig, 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 veldig spent. Og jeg har som sagt hatt veldig... Jeg har hatt veldig den tanken veldig lenge om at jeg har lyst til å ha en sånn Rocks Witches. Der hvor du da skal tjene penger ved å stjele. Men det hadde, da, hadde jeg visst at du da må gå 2 timer mellom meg i gang. Så hadde ikke det gått. Spør om verdifulle gjenstander. Du kan ikke gå og stjele fra deg selv. Seriøst, Ruben. Kan du gå og legge deg? Det var kanskje det du var på vei til å gjøre. Og du må gå og legge deg. Supert. Og da tar jeg klipper til i morgen. Og dere, vi har glemt å gi Ruben jobb. Vi må gi han en jobb. Get up, get up, get up! Hva er det han kan jobbe sammen med? Jeg kan faktisk se på meg Luna som IT-person. Det kan jeg faktisk. Men kanskje vi skal prøve hemmelig agent på han? Det hadde egentlig vært litt kult å ha en sånn type jobb. Kriminell. Vi må definitivt være kriminelle. Da begynner vi onsdag klokka 17, så da kan du gå og legge deg igjen. Der står han opp, og han må gå og ta en dusj, og så må han på do. Og så kan du gå og spise filleren! Vi glemte å sette inn maten her. Damn it! Kan du... Den var ikke for deg, så kanskje du kan gå og spise den. Hun må snart stå opp, for hun skal snart på jobb. Så vi kan da gå og ta kjapp måltid. Vi har ikke råd til mat, frokostblanding. Fløk med Luna, det kan vi få til. Ting på familiemedlem. Da går hun og vasker opp. Supert. Kan du rydde opp den etterpå? Skulle egentlig ha vært do også. Da er vi inne i andre trimester og går snart sånn 19 timers tid. Så går vi inn i tredje, så det nærmer seg fødselen. Nå er halvveis. Vi må egentlig få... Kan du gå på jobb? Men vi må også få... Pusset opp huset her litt, men vi trenger definitivt mye penger for det. Så det jeg tror at Ruben er nødt til å gjøre mens vi venter på at han skal på jobb, for han skal ikke på jobb før klokka 17, tror jeg. Ja. At han må bare gå og høste inn det her, og begynne, vi må tjene penger på den måten også. Det var vel 2 stykker her i nærheten. Som der da, det er nummer 2. Det var jo ikke noe mer da. Jeg tror ikke det var det. Nei. Så da tar vi i hvert fall de to, og så planter vi de, og så tjener penger på den måten. Så hvis du da går hit, vi tar så selger de leksene her. Så vi selger den. Vi får 2 simoleoner av det. Og så tar vi da de bortover her. Kan du begynne å plante de her? Så. Hva er det her? Prat med Anja. Hvem er det? Who are you? Krysset av. Hvem er du? I don't know. Ta de bortover her. Klarer han å tenke selv, så han fortsetter å så. Supert. One eternity later. Oh, Jesus Christ, han bruker så lang tid på det her. Nesten at han skal på jobb, og han må spise. Ruben, please, jobb litt fortere. 2000 years later. Men hva du skal ha gjort for den tid, rampete handlinger, det har vi ikke begynt med. Nå går det med deg. Bra. Supert. Du er ferdig klokka 6.
egentlig litt dumt at de har de her forskjellige yrkene, for når Ruben drar på jobb, så Luna ferdig. Det egentlig... Nei, kan du slutte å mase? God, dad. Men i hvert fall at når hun ferdig på jobb, så starter han på jobb, så de på en måte jobber hele tiden motsatte skift. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg jobber der, men... Så det egentlig litt dumt, men... Altså, det på en måte den yrket som passer han best, med tanke på at han har det reklamen og trekket. Jeg vet at drugs and riches skal du ikke ha penger, men det som litt greia her at det ikke noe sånn mål sånn sett. Så det blir på en måte, selv om det drugs and riches, så blir det ikke drugs and riches allikevel. Om dere skjønner. Ja, men nå skal du på jobb, så nå må du slutte med det. Og så, vet du hva, jeg tror kanskje at jeg avslutter nå. Og da håper jeg at dere har en riktig fin dag videre, så ses vi igjen senere. Ha det bra!